Timing.
Stop!
Det er ikke verdens beste zooming her, skjønner du. Jeg tror ikke du ser alt her. Ja, ja. Ja da! Thank you.
Sett muren I krysset, gutter! Han skyter I krysset! Oh, yeah.
Er det Ole? Frederick, come on.
Ja, alle frukter, han kan bare fortsette å gå og gå og gå. Det mye sånn, og ikke sånn. Det mye sånn, og ikke sånn. Ja. Thank you.
Hey!
Ja, Kasper! Bra! Se nå, Ole! Oh,
Få meg akkurat på slutten der. Ha det. Ja, du drar med en gang? Ja. Ok, god tur hjem igjen da.